Hallo alle sammen, mitt navn er Ane Emilie Ribsrud, jeg er 26 år og kommer fra Elverum. For at dere skal bli litt bedre kjent med meg, så tenkte jeg at jeg skulle fortelle om ting jeg liker. Jeg liker spesielt musikk, film og tv-spill. Og så er jeg veldig, veldig glad i hunden min, som heter Kili. Liten krabat på 7 kilo, som dere ser her. For å fortsette da, så skal vi også fortelle litt om ting vi ikke liker. Og en ting jeg ikke er noe spesielt glad i, er det her. Tacokrydder. Aldri vært noe sånn veldig fascinert over den smaken. Kan spise det, men ikke noe veldig glad i det. Ting nummer to jeg ikke liker. Å vaske. Mine favorittfag vil, det må være naturfag. Jeg var ekstremt glad i matematikk fram til videregående. Og jeg er også glad i det nå, men naturfag har alltid vært litt sånn mer spennende. At det er liksom, det er kroppen, det er mennesket, hvordan ting er lagd, hvorfor vi fungerer, hvorfor, ja. Det er så mye man kan tenke på da, og fundere på, og så det, jeg synes det er veldig spennende. Da vil jeg bare si at jeg gleder meg veldig til å bli kjent med dere. Jeg synes det var veldig leit at vi ikke fikk møttes denne uka som var nå. Men jeg håper å krysse fingre for at vi får komme neste mandag og bli kjent med dere. Så håper jeg også dere gleder dere til å bli kjent med oss. Hei! Jeg heter Trym X. Cæsar Sivsintøye, jeg er 23 år og kommer ifra Toten, som du ser der. Jeg er veldig glad i mat. Det må så godt. Og jeg synger i Defrost Youth Choir. På skolen så er jeg, var favorittfagene mine egentlig alle fag, for at kunnskap er gøy. Men må jeg velge, så blir det nok mat og helse, for det må så godt. Og er det noe jeg ikke er så veldig glad i, så er det kanskje karantene. Det er litt kjedelig. Hva er det egentlig jeg hadde tenkt å skrive nummer to? Jo, det må være rødde, altså. Vet du, å rødde, det er ikke noe sånn som blir magisk morsomt for å bli voksen. Det er kjedelig hele livet. Nå gleder jeg meg masse til å se dekk og bli kjent på dekk.